Vi reiser oss og sin kjenda sannsyn. Ja, god morgen tid. Det en særlig glede at være sammen med dere. Det en lang tid at vi ikke har vært hjemme. Halvt annet år for mot vi kommende, 2 år for Susans vi kommende, og det en lang tid. Vi tilknyttet noe som vi annars har til følger og samkomne og så videre. Men til videre korona har lagt sine køvende til hånd og kun ødt og herrens versk og eisne affæring og alt mulig. Men nu tids det alt at åpne opp at du til ganske opp at mer hjemme i stikken og det gledes vi om. Og ja, jeg håper jeg kunne vise nære mynter, jeg hadde ikke av nære filmspråk, men nære mynter som nu kommer jeg, Daniel, et rett opp av det tekniske. Jeg husker om å vise på nære mynter hver tid for å søtte de unge og følelsene bare søtte hvordan jeg har sunnet utenfor kristne stå bare i var og i fjør vi har brukt her møvleggere vi har
haft og i sånn underlig tøyen. Vi har ikke til dømes haft frutjakvall samkommer. Og i et år, nå blir det nok atter, men det er et trobelt år. Tjåken ødlån, og ikke minst de unga folkene, som vi er eim som ikke har finnet det forhold til kristnastovet, som de annars pleier på, tog frutjakvall samkommer ikke er verre. Tog halt det godt. Jeg sier det vi Rikard har jo pratet sammen nå en dag etter hele. Altså, vi ble utsendt fra kristnastovet i helt etter 1942. Og så han tar jo samkomman steg i øyla dikt, at han fyrir okkon og at han fyrir kristnastovet. Og lykkert hendan det har vært en berande stol til det kommer til det fortsatt. Så jeg vil feien at vi lota, kan man si, en sindra kunning, kanskje mye kvölde, så leis at tid bra, om så man sier, oppdatera sindra vi skiftene. Jeg vet at det her var Nils Paula, vil tykker og han kan eisne fylja tog opp sjølvande. Men ja, så her kunne vi komme atter til mykjedagen. Og så det slått år fra Hebreabraun og Tutjo, noen få ørende. Vi hørte Rikard, jeg begynner vi nevne Hesberg årene, lærte okken. Og det kommer eisne fram, ikke min introjafferna i 2 årene, jeg får lese opp nå, fra Hebreabraun og Tutjo, og vers 9. Vi tar at vi nu prøver i blå Jesar hava dyrve affære inn i halvdjedommen, som man vukte okkon nudjan og livande ved til kjøkken forhengje til holdtansere, og vi tar at vi hava stauran prest iver huset Guds, så lærte okkon støya fram vi sånn hjärsta, vi fotlar troa vi så, vi gjørstun i reinse fra ringar samvisko, og likanon i tvåa vi reinon vattne. Lät okkon halta avvikeliga fast, vi jotting vånar okkara, tog han trofastor som gav lyfte. Lät okkon, sier fyrir han. Tjeva gator kvar etter øron, så vi få kvar annan brenna i karlaga og gavun verskun. Og ikkje djev pæt a koma saman kvar vi annan, så lai som sier vi ikkje summun, men amena kvar annan, og test så mykje meira som det trutja at dæveren narskast. Jeg skal røyna at ansette tøyene, at jeg bare sier noen år ut fra hesten her, årene og lærte okkon. Vi er bare flest hver seg, ein og ein, til en personlig søk, mellom te og herran, og ta vi det flest. Da vi sett inn i ligam Kristus her, og har bruk for å høre hese røttene som sier, lete okkon standa saman, lete okkon bæra bådskapen vujer, lete okkon stimpra og velaja kvarjen øron, og så vujer. Jeg også bare slutt at jeg ganger tjøkken hetta, det som stendte her, som det første, lete okkon stuja fram, vi sånn noen hjärsta, og jeg begynner vi stod her, vi nå brøver i blå Jesar, hava dyrve affære inn i halvdjedommen. Vi hava dyrve tid affære inn i halvdjedommen, til okker høres prest i himmelen. Drottningen har akkurat vært i fargen, og jeg skjønner at vi var ikke her, men vi så disse flotte myndene som kom, og drottningen vi kjenner, hun egentlig vinarlig og folkslig kvinna som vi tykker vi megna vel at kommunikere til det føreske folket. Men av det flotte klær, av det flotte bonar av folket som skulle hitta drottningene og ta seg ved henne, så ja. Og jeg husker bare med det da vi kommer framfyr herren, vi kunne forbi dyrve støya fram, som vi det vi tog som tinger, vi okkara vanlige og klævån. Vi pjørst ikke å snåle okken opp. Vi kom videre ferden i halvdjedommen.
Og så kommer det her, at det skal være vi er noen. Det er ikke like mye vi kvar en hukkbord vi fær fram for Herren. Vi kunne vi til fær fram i dekningen av Kristi blåe. Men Herren vil at vi skulle komme vi sånn og hjärsta. At det er ekta. Uppryktigt. At vi mener det er allvarsamt. Vi fotlare troar vi så. Vi tar tro av Kristus til frelse. Herren vil så feien at vi kommer og vi alle til hans lydande av at han hever okra liv i synen gode hånden. Vi skulle komme vid gjørstum som renser fra ringar samvisko. Det er ting som kommer okra lei, vi har tenkt av det, vi kjett av det, det kan være okra, vi selv har koksøy, som vi menn kan gjøre, det kan være til andre folk har gjort sagt okkur som har sagt okkur. Og så men Herren, vi skulle komme til hans vi ødlun her og lesa det av til hånden. Og ta ringa samvetskan som kan være av okkur, at hun får fri her vid krossens fot. Og det stender eisen vi lika munn tvåa vi regn og vattne, flere av årene i Hebrea brevnen. Skulle nok skiljas ut fra de gamle pakten, ja, men det er nekka vi ikke glemme at vi er i tempel heile andans, eisen i okra likam, ja. Og hvis vi ferdig til nasta, så vil det sagt, jeg halte vi sagt tverfinna enda, at vi skulle halda fast vi jotting vånar okkara, hva betyr det? Jeg kom til det at som vi kommer sammen til dømes i morgen, hva er det vi gjør, tar vi et lovsindja, og sier noen ting sammen, vi syndja noen ting sammen, vi jotta for Herren, til vi trykker. Det er en kollektiv jottan som får fram i samkomne Ebenezer. Vi jotta trykker Herren Jesus, vi takker breien og vøynen, her standa vi, og her vil jeg standa. Og tan jottan omrand. Vi har jotta Jesus som Herre og frelsere, og vi tar bruk for det kollektivet, at vi sammen jotta. Og stod jeg framfor Herren og jotta, at vi høyra honom til, og vi høyra hver en øren til. Og så er det hentet sørsta, som er det lært i okken. Og så er det stod. Djeva gæter hver etter øren, så vi få hver annan er brenna og i karlaga og gav om versko. Og ikke djeva pæt å komme sammen hver vi annan. Det er visst en torførst i etter korona-tøy. Det kom andre på at vi ikke skulle komme sammen, og vi skulle hava frost og så gjøre. Hette var en avgjøring i kjøkken og sjølvande vi da var for sin leie, bare tid støv til alt det her, men Guds år stimprar okkon til å komme sammen hvis det er nærmere hatt ber til. Og det er godt at vi kunne være sammen her i morgen. Det er bønnersvær, det er bønnersvær, ja. Jeg tog inn i opprunden i kveld vi alltid kunne salnast og frastov om noen ble minne og minne. Vi har haft en tingene avvirskende okker her nere av samkom og kyrkjeliv, iver høver, hadde sett alt det som er steg i Kristelig Dagblad og i det siste året av presten og samkomleieren som har vært så ting til omstøvende, tog gjerreferier og godstandester og møter og så vi har vært så darva av korona og har, kan man gjørst folk anslig, gjørst til folk ikke har tårer ut og vi kjenner ikke om til flere eisene, mitt nærmest folk her nere som har lige tog at de var kjent seg så ensamme ut og nek bøttene har vært ørskjennum tæra foreldre, fær ikke elevatorene, til her kan vi smitta, og så videre. Og hva gjør man tar man bor i København, og i forveien kanskje ikke nek samband med folk. Så hette var en torrfyrtøy, og hva vi kanskje har vært nødt til å bruke telefonen mer. Og det håper jeg ikke har gjort eisene. Man kan rinja folk,
at vi leta folk merke at de ikke glemt. Øyla viktigt. Og at de høyre akkurat rødt. Ja. Nu så en nødstøy, kan man sige, og vi til å åpne opp at vi gleder oss om det, og vi kunne av nødstøy mobilisere og menna arbeid bei nere i Danmark og tid hjemme i Førjun, som kanskje har vært i en støv. Men let oss bruke de møvleggere vi har. Og vi har også noen tekniske møvleggere vi let oss glede oss til her. Det kan være helsander av Facebook og Messenger og så videre. Men det er ikke som kan erstatte at de høyre tikkere rødder tid. Jeg vet ikke hvordan folk inne her i morgen, men det 130 eller 200. Fyrst det kom hvis vi dødt, jeg så kommende vikene, ringte til en person som vi ikke har sett langt. Etla benka var litt nær, og sier, jeg vil jo ikke, jeg bare vil vite hvordan du heter, eller høyre mal ut her. Det er ikke små. Jeg har lagt mest til hvordan jeg tar på tog ikke folk. Det er høyre og rødt. Da korona var oppe til Haksland i Danmark, da hei virkelig tors først, at vite at så var noen folk inne i Rysestalen, og omkring dem var landje, og kunne bare få en av Ikjan, tog at tingene var som det var. Og jeg minner særlig at det var en syster i Herramon fra det bygde i Førjun, som var her i flere veker, kanskje en 2-3 måneder, og jeg tenkte meg selv, hvordan kan jeg nå inn til hese syster som gonger i kjøkkenen, kan man si, en øyemarskar-tøy. Og jeg gjør det som jeg ikke pleier å gjøre, at jeg ringte til henne med hun la inne. Jeg tenkte meg selv, det er ikke helt rett. Man drar meg best å ringe til det avhørende, man vet ikke man kan, og man kan overrekke et eller annet ved å ringe til en sjukling som ligger inne i hospitalen. Men vi tog før noen valgte så ringe til henne. Og så høyre en rød. Så sier hun, Øssur det til. Hetta av Herren. Hetta størst av Herren. Jeg har haft telefonen, og jeg har henne for det meste 4. Så ikke overrekke hva jeg har sagt hans. Men jeg helt jeg skulle bare åpne henne noen minutter. Og jeg åpner henne, og så ringer du. Det betydde øyne for disse kvinnerne at jeg ringte akkurat da. Og kom til oppmuntre henne, og lette henne vite vi tok seg om henne. Og stimper henne, og lette henne vite hun var ikke lønt. Det kan betyde å med det for den ene stedet. Lett å kunne gjøre gater hver etter øren som vi får hver annan. At brenna i karlæg og gå om verskene, og ikke gjøre opp her. At komme sammen hver vi annan, såleis som sier tja som hun. Tog verre det nøkker som vi sakna, og jeg har sakna lenge. Og det områdende at jeg ikke glemt. Men amena hver annan, og så skal jeg være livet. Men det kan bare hette vi, og det så mye meire som til suttja at dæveren narskast. Hver dæver? Hver dæver? Det kan være bare Herren kommer etter, det er alltid ligger i korsen. Et en dag så vidt bråda brei og kærlig. Så lenge som vi pleier, alt gonger fyrir seg, som det pleier, og vi gleder oss i Herren, takka for ham. Så gjør vi det senest før. Herren kom, og tog okken øl heim til søgn. Det er en setning som damer seg vel, som sender jeg, setna Thessaloniker brev. Og til Herren skal sjølver komme. Men kan han sendt enklar, profeter og ærer at tala sina søkt. Ta i han, ta i broren skal heim, ta kjemur han sjølver, for at ta okken heim til søgn. Så inntil ta, lærte okken saman,
Tjeva gater for at røren lærte og kom videre vi stod jeg fram og gjør at her som eisne som Herren vil alle og nødl. Skulle vi be sammen. Takk Herre Jesus for samfunnet ut her. Takk for gleden og at vi er sammen og en affær. Råda brei og drekka og kaldsen. Og så sutja vi fram til en der som kommer til og teker og kommer heim. Og alt vil godt, alt vil fullkomme. Ønske meir gjæra fer, ønske meir pøyna, ønske meir sjuka. Og ta vita vi, så ta vi det fullkomna som oppleva vi det fullkomna som vi öll innast inni lanjas etter. Så ber vi om tøyna sikning i dessa samkommu. Takk for at jeg fikk lov til å vekse opp i disse samkommu og for alt det som han har haft å tøya for meg og eisen for kristna stål. Så be om tøyna sikning i henne og i hentan der. I sundagsskolan som byrjar atter som i skilje og at tøyna heima kvile i versen. Og ta be av det og vi letja okkur i tøyna hendur og i Jesu navnet. Amen. Vi skal synge av kår nummer 316, så kommer Rikard her med lysingar. 316. Takk for det, og takk for Øssur, for bådskapen. Og som Øssur selv nevnte, så kommer Øssur mye kveld kommande om god vil, at kunne om verset i kristna stå vi myndun eisen. Og så leser jeg av heimasøyene om i kveld, her stender Fjellbrakmøte, av skroni sangur, tala og kahut. Runa Haberg Hansen syngur naga sanju sama vi Otto Rose og Philip. Etnar a Røykheitje og Ruth Gordløkke hava et slutt år. Og så var ein kahut spurna kapping minnes til at hava farstelfona vi og a møte vi var i en tøym. Øtler hjertelig velkommen. Takk for i dag.